Da har vi testvinneren Suzuki A-Cross plug-in hybrid på plass i salgssalen. Her får du en robust og sporty SUV med 306 hester, som tar deg fra 0 til 100 på 6 sekunder. Du har 75 km elektrisk rekkevidde og 500 liters bagasjerom. Bilen kan trekke 1500 på hengefestet, og den er utstyrt med blant annet Apple CarPlay, Android Auto, blindsonevarsling, skinnsetter, adaptiv cruisekontroll og masse, masse mer. Kan dette være bilen for deg? Ta kontakt med oss på Melhus Bil for et godt tilbud og en prøvekjøring.